I dag har vi med oss noen av de fremste personene innenfor tematikken. Vi skal snakke litt med noen gründere, noen corporates, advokater og litt annet spennende. Bitcoin går jo veldig, veldig opp. Vi fikk en veldig bratt stigning her i våres. Og det en desentralisert valutaform som eksisterer kun digitalt. Den bygget på teknologien blockchain. Den veldig åpen, den tillitstillatelsesløs, og veldig lett å veksle mellom de forskjellige kryptovalutaene. Det kan du gjøre helt instant. Blockchain noe som ikke bare skjer i Silicon Valley, langt unna, men at det foregår rett her, og det foregår nå. Maersk anslår at det ca. 200 ledd på normal shipment. Og ved å legge dette på en blockchain, så kunne de redusere det til 20. Og det skal være vanskelig å hacke. Det fremdeles ingen som har klart å hacke selve kjernen i bitcoin. Men at det risiko? Yes, sir. Yes, man. Det det. Men den risikoen, den av litt annen natur enn jeg er vant til. Altså, jeg kunne ikke med dette for 5 minutter siden. Jeg var helt blank. Jeg bare skjønte at bitcoin var noe man kunne tjene penger på. Så løp og kjøp bitcoin og skattetjenester. Det kan jeg anbefale dere. De gir avkastning.